Ja, men de, se når de passerer her, så ser jeg at de holder ut et flagg. Alle sammen, alle damene på hver vogn holder ut et flagg. Følg med. Hvor langt tar det der? Dette toget skal gå fra Riga til Minsk. Jeg er ikke helt sikker på hvor lang tid det tar. Det er jo ikke langt, det er ikke så lang en tur, men det går veldig sakte. Så derfor tar det jo vel, er vel der i morgen tidlig antagelig. Minsk er hovedstaden i Hviterussland. Hvor sakte går det til å være? Det kan vel gå i 80 noen plasser, men så er det bare 50-60 i andre plasser. Da starter vi opp straks. Det er dødslokomotiv. Det er derfor også vi kaller det for dødslokomotiv. Ok, Jenny fra Kaja. Ja, hva synes dere om det her toget da, Jenny fra Kaja? Dødstoget. Veldig flott. Jeg elsker det med røyken, altså, for det er ikke bra. Kaja er sånn natur- og ungdomskjemper, så liker ikke det toget her. Men det var fullt da, det var skummelt da, til det var kristelt.